Før jeg begynte som lærling, så lurte jeg jo litt på hvordan all strømmen ble produsert. For det virker jo ikke som at det blir tomt. Og det har jeg skjønt nå at det blir. Det kan bli tomt. Yrket er nok først og fremst kanskje for praktisk anlagt ungdom. Som, altså, her har du jo alt. Du har pneumatikk, du har hydraulikk, du har elektro. Så et bredt spekter, da. Energioperatørfaget, det er jo veldig variert. Det er jo alt ifra å skru på oljerør til å koble i tavler. Så det er jo mekanisk og elektrisk blandet. Så jeg synes det er veldig godt at det er variert. Andritz er en leverandør som leverer alt av elektromekanisk utstyr til vannkraftbransjen. Vi leverer alt fra luker og rør, turbiner, generatorer, kontroll- og apparatanlegg innenfor alle fagområdene. Kraftbransjen og det vi jobber med, det er veldig variert. Det er ingen av kraftverkene og ingen av prosjektene som er helt like. Det gir meg veldig bred forståelse på vannkraftverk å være lærling i Andritz og Ringerikskraft. Du får alt ifra å lage deler til å drifte kraftverket. Og det tror jeg er ganske unikt, fordi at da får du da begge sider av vannkraften. Du får bygging av turbiner, rotorer, du får reparasjoner og vedlikehold hos oss på kraftverket. Så jeg mener at det blir en attraktiv gjeng som vi klarer å utdanne, tror jeg. Vi drifter jo da kraftstasjonene i Ringerikskraft. Vi har jo ni kraftstasjoner som vi drifter. Så vi driver jo drift og vedlikehold. Mens Andritz da er en totalleverandør av vannkraft i Norge. Fra Lindesnes til Nordkapp, så ser jeg hele landet. Det er innmari artig på jobb. Det er masse trivelige folk, mye kompetanse. Det er flere forskjellige fagområder som møtes, og man får holde på med mye forskjellig. Dere som er ute etter en meningsfylt hverdag og meningsfylt jobb, så mener jeg at det å sikre kraftproduksjon til samfunnet som sådan er veldig viktig, og dere har muligheten til å gjøre en forskjell, da.